Ja, vi er over på et litt annet kurs enn det vi var på sist. Det her kurset handler om prosent. Promille. Renter. Desimaltall. Det første vi skal se på er sammenhengen mellom prosent, promille og desimaltall. Prosent først. Det skrives jo med det her tegnet. Og 1% det er lik 1 hundredel, altså 1 av 100. Som desimaltall blir jo det da 1 delt på 100, som er lik 0,01. Promille. Jeg har et tegn som ligner på prosent. Det er to sånne små rundinger nede på det. Så har du at 1 promille, det er 1 av 1000. Som igjen blir 1 delt på 1000. Delt på 1000. Som da blir desimaltallet 0,001. Så det er prosent og promille. Så er det det her med desimaltall. Ofte så kaller man desimaltall for tall bak komma. Men egentlig så er desimaltall tall som både har tall foran komma og bak komma. Og da er det sånn at de tallene som vi bruker i titallsystemet som vi har, de er satt opp i faste posisjoner. Så hvis jeg skriver tallet, ja, vi kan skrive tallet 1235,3658, så har hver posisjon sitt navn og sin verdi. Så her står komma. Det skiller mellom hele tall og tall som er mindre enn 1. Så vi har enerne her. Enere. Og foran enerne til venstre for dem, så har vi da tiere. Og foran dem igjen, så har vi hundrere. Foran dem igjen, tusener. Og så videre. Hvis vi går lenger mot venstre her, så blir tallene da større og større. De øker med 10 hver gang vi flytter oss en gang mot venstre. Når vi flytter oss en gang mot høyre, så minker de med 10, altså de blir 10 ganger mindre. Så det første tallet som står bak komma, det blir kalt for en tidel. Så den er altså det samme som 1 delt på 10. Enerne er jo enere, mens tierne er 1 gange 10. Hvis vi fortsetter bakover bak komma, posisjon 2, så får vi hundredeler. Fortsetter vi videre, så kommer vi til
tusendeler. Tiotusendeler og så videre. Så det her er det som kalles for i desimaltallene, i de tallene som vi bruker, så kalles det jeg skrevet opp nå, det kalles for plassverdisystem. Og plassverdisystemet er sånn at hvis du vet hvor tallet står i forhold til komma, og hvor stort tallet, så vet du hvor stor verdi hvert av de tallene har, som vi har her. Så hvis vi plukker ut det der tallet der, så er det 3 tiere, eller altså 30. Hvis vi plukker ut det tallet her, så er det 5 tusendeler, eller 0,05. Så sånn er da det plassverdisystemet. Det neste vi trenger å få til da, det er jo, ja, vi kan jo for så vidt også ta med brøk her, for det hører litt sammen med de her tingene her. Hvis du ikke skjønner brøk, så skjønner du ikke så mye av det her heller. I en brøk så har vi tellerdel på nevner. Og det blir da til et desimaltall hvis vi gjør om. Det har jeg visst tidligere. Så det går an å gjøre om mellom alle de her fire måtene å skrive tall på. Skrive tall som prosent kan gjøre sånn til en brøk. Skrive det som en brøk så kan gjøre sånn til promille. Promille kan gjøre sånn til desimaltall. Desimaltall kan gjøres opp til prosent og så videre. Sant? Så det går an å gjøre om mellom alle de her måtene å skrive tall på. Så det er da neste emne. Det å gjøre om mellom disse, kan vi si. Så det spørs jo hva vi starter med. La oss si vi starter med desimaltall. Og så skal vi da til prosent. Det vi gjør da, det er å gange med 100. Og så setter vi et prosenttall bak. Hvis vi skulle ha gått til promille, så ganger vi med 1000. Og sett promilletegnet bak tallet vi får. Hvis vi skal til en brøk, det har vi sett tidligere i det brøkkurset, så gjør vi først om til tideler, hundredeler, tusendeler, og så videre. Sånn at det avhenger av hvor mange tall vi har bak komma. Vi skal ta med et eksempel her. Vi skal bruke tallet 2,576. Først skal vi gå til prosent. Ja, da er det jo bare gange det her tallet med 100. 2,576 ganger 100, så skal det stå prosent bak. Og da får vi 257,6%. Skal vi til promille, så er ikke denne vanskeligere. Vi får 2,576 ganger 1000 promille. Er lik 2576 promille.
Hvis vi skal til brøk, så gjør vi det her først om til det tallet som står der, uten komma, 3576, setter vi en strek. Og så får vi da et ett-tall med like mange nuller bak seg som det er tall bak komma i desimaltallet. Så det blir 2576 delt på 1000. Dette kan så forkortes. Så jeg ser jo med en gang at det kan forkortes med 2. Men da får vi 1, 2, 8, 8 delt på 500, som igjen kan forkortes med 2. Da får vi 644 delt på 250, som igjen kan forkortes med 4. Med 2, sorry. Og da får vi 13 137. Nei, det kan vi ikke få. Beklager der. Det må bli 322 delt på 125. Men sånn, det du ser nå, så kan vi ikke dele på 2 lenger. Vi kan bare dele 125 på 5. Og 322 kan heller ikke deles på 5, så det her blir det endelige svaret. Hvis det da det her er da den mest forkortede brøken som vi kan skrive i stedet for 2576 tusendeler. Så da har vi gjort om et desimaltall til prosent, promille og til en brøk. Vi går videre, og så skal vi se på hvordan man gjør om fra de andre systemene til de andre tallene. Og vi kan først se på prosent. Så vi holder fortsatt på å gjøre om mellom de forskjellige tallsystemene. Vi kan skrive opp tallet 57,25%. Først kan vi gå til promille. Og det vi gjør da, det er å gange med 10. Og sette promille bak. Så vi får da 57,25 ganger 10 promille er lik 572. 0,5 promille. Skal vi gå til desimaltall? Så er det å dele på 100. Og så fjerne prosenttegnet. Så vi får 57,25% delt på 100, og da flytter man komma to plasser mot venstre. Man deler på 100, så flytter man komma to plasser mot venstre, så vi får 0,5725. Det har vi gjort om til et desimaltall. Så skal vi da gjøre om til en brøk. Når vi gjør om til brøk her, så kan vi jo ta utgangspunkt i desimaltallet. Må gjøre det om til en brøk. Så vi kan starte med 0,5725. Og så gjør vi det her om til en sånn brøk med ett tall med nuller bak. Det kan altså skrives som 5725 brøk
strek, et ettall med 1, 2, 3, 4 nuller bak, altså 10.000. Så er det forkorting igjen for å få denne brøken til å ha minst mulig teller å nevne. Ser ut som vi kan forkorte begge med 5. Da får vi 1, 1, 4, 5. Den forkortes med 5, så får vi 2000. Og da kan vi fortsatt på kortet med 5, fordi det står 5 bakerst i det tallet, og 0 bakerst i det tallet. Og da får vi 2, 2, 9. Den kan forkortes med 5, altså, da får vi 4, 100. Da tror ikke jeg at vi kommer noe videre. Så det her er da den beste brøken for det desimaltallet som står der oppe. Eller det prosenttallet som står der oppe. 57,25 er jo mindre enn en hel, så vi må jo få en brøk som en ekte brøk. Det ser ut som svar. Det går an å sjekke de her tingene på kalkulator. Jeg skal gjøre det til slutt når vi har sett på alle omgjøringene. Så det her var fra prosent til de andre. Hva så når vi skal gå fra promille til de andre? Promille er jo på en måte den minste tallskrivemåten som vi har her. Når vi skal gå fra promille til prosent, så må vi dele på 10. Og så sette promilletallet bak. Nei, prosenttallet bak. Så hvis vi har 223,4 promille, og skal gjøre det om til prosent, så får vi 223,4 delt på 10 og i prosent. Og da flytter vi komma en plass mot venstre. Og det her tallet blir mindre. Vi får 22,34%. Det var fra promille til prosent. Hvis vi skal gå da til desimaltall, så må vi dele på 1000. Fordi promille er jo tusendeler. Så da får vi 223,4 delt på 1000. Og når vi deler på 1000, så må vi fortelle antall nuller og hvor mange plasser vi skal flytte komma. Det er 3. Og når vi deler, så skal vi flytte komma mot venstre. Så vi må flytte det 1, 2, 3 plasser. Vi får 0, 2, 2, 3, 4. Ok. Så skal vi da til brøk. Det ligner jo på det vi gjorde når vi holdt på med promille her. Vi har desimaltall allerede, og kan gjøre det om til en brøk. Men så vi kan skrive det her 0,2234 som 2234 delt på 10.000. Og så forkorte det da. Jeg ser at det kan forkortes med 2. Og da får vi 1117 delt på 5000. Da tror jeg faktisk ikke det kan forkortes mer. Så det her er den beste brøken jeg kan se at vi kan lage av det promilletallet der. Så sånn går det da fra promille til de andre typene skrivemåter eller typene tall.
Til slutt, hvordan går man fra brøk til de andre? En brøk er jo, ja, det kan jo være for eksempel 3/4, kan jo være en brøk. Det er klart det finnes jo blandet tall her, og det finnes uekte brøk. Metoden må være lik. Første vi gjør er å gå om til desimaltall. Og det vi gjør da, det er å dele teller på nevner. Og hvis vi har en ekte brøk, så vil vi få et desimaltall som er mindre enn 1. Hvis vi har en uekte brøk eller blandet tall, så vil vi få et desimaltall som er større enn 1. Så hva skjer da hvis vi tar 3 delt på 4? Du må jo kunne en god del vanlig regning, og spesielt kanskje gangetabellen, for å få til det her med brøk og desimaltall og promille og prosent, hvis du ikke har tilgang på kalkulator. Og det har du som regel ikke på de delene av prøven som gir flest poeng i matematikk i ungdomsskolen. Vi ser i hvert fall at 3 er mindre enn 4, så det må bli 0, noe. Det blir 0 under 3-tallet, minus. Trekker fra 3, og så 0 fra himmelen. Så må vi huske på at her kommer komma. Og 7 ganger 4 blir 28. Og 20, det går opp, det blir 5. Da får vi 0 der. Så brøken 3/4 står for desimaltallet 0,75. Da vet vi det. Det er kanskje det viktigste vi trenger å vite, fordi når vi går over til de andre to, altså promille og prosent, så kan vi bruke desimaltallet som utgangspunkt. Så vi da skal gå fra brøk til prosent, så går vi alltid først, kan du si, innom desimaltallet først, før vi går til prosent. Og når vi har desimaltallet, så er det jo bare å gange med 100 for å finne prosenten. Gang desimaltallet med 100%. Hvis vi har det tallet der, 0,75, så kan vi da gange med 100 og sette prosenttegnet bak. Når vi ganger med 100, så flytter vi komma to plasser mot høyre. Antall nuller i de her 10, 100, 1000, forteller hvor mange ganger kommaet skal flyttes. Hvis det står gange, så skal det flyttes den veien. Hvis det står dele, så skal det flyttes den veien. Så her får vi 75%. Hvis vi skal gå fra brøk da til promille, så ganger vi desimaltallet, gang, ikke gand, med 100, med 1000, og sette promilletegnet bak. Så vi har da desimaltallet 0,75. Skal vi gange det med 1000, sette promilletegnet bak, og da flytter vi komma tre plasser den veien. Når vi har flyttet det en gang, så går det greit. To ganger så går det greit, men når vi skal flytte tredje gangen, så har vi ikke noe å flytte det bak, og derfor må vi føye på en null. Så det her blir da, ser ut som en minus der, det blir 750 promille. Så det er da sånn du gjør om mellom de ulike måtene å skrive tall på som brukes i matematikken. Prosent, promille, desimaltall og brøk.
Her stod det da hvordan man gjør om fra decimaltall til de andre. Her var det tatt opp hvordan man gjør om fra decimaltall til de andre. Da ser du utregningen. Så for de andre så lager jeg sånn kombinerte oppsett. Her står både hva du skal gjøre, og her står også hvordan du gjør det. Så når du går fra prosent til de andre, så gjør du det her. Når du går fra promille til de andre, så gjør du det her. Brøk til de andre, så gjør du det her. Og sånn er da fremgangsmåten. Her skal jeg ta og notere ned på et ark til deg, som du kan laste ned på, og for eksempel skrive ut, hvis du har behov for det. Ok. Etter det her så kommer noen oppgaver med omgjøring mellom de fire forskjellige skrivemåtene for tallene.